vi skal ringe til Stockholm eller København og be dem å ta vare på våre interesser. Sikre velferden, trygge freden. Til en kultur som samtidig har felles røtter. Og hvor Arve Tellefsen en sånn fantastisk representant. I believe we can do it. I believe we will have a yes. Why do you... Velferds-Norge. Og hvem vil du stole på og tar vare på? Could I ask you how you're going to vote today on Monday? I have already voted, and my vote is, of course, no. Why? Because we have it so good here in Norway. Millioner mennesker og har omtalt som om det ikke tilhører Europa i det hele tatt. Dagsrevyens reporter. My opinion is first and foremost that people must vote. Particularly people voting no, I would say. Det viktig, nemlig at det